Hei alle sammen, og i dag så ser du kanskje at jeg har litt sminke på meg. Men jeg har allerede gjort basen, men jeg skal vise dere øynene. Jeg skal bare fokusere mest på øynene, bare for å mikse det opp litt. Jeg vil i hvert fall lage en veldig, veldig mørk, dramatisk smoky eye i dag. Der bruker jeg svart og litt varm i lommene, litt sånt. Og da kan vi egentlig bare begynne. Jeg skal begynne med base, og jeg har ikke en svart base, men hvis du har den, så kan du bruke den. Jeg skal bare bruke en eyeliner, en vanlig svart eyeliner. Du bruker hva som helst kost du har tilgjengelig. Jeg bare bruker en sånn kost. Og så skal jeg dekke, dekke over hele øyelokken, men ikke ta den lenger opp enn til globalen. Denne basen vil også hjelpe å få øynskyggene mye, mye mer. Hva skal jeg si? Pigmenterte da. Du kan også bruke en lys base, men det vil ikke gi den samme effekten, hvis du skjønner. Så bare ha den sånn. Den ser veldig fin ut, jeg vet. Men det vil se bedre ut senere. Forhåpentligvis. Hvis jeg ikke messer det opp. En sånn her smoky eye shawl er ikke den looken jeg går til. Altså, foretrekket da, men jeg vil bare, jeg fikk så lyst til å gjøre det nå. Og da tenkte jeg, nei, kan du bare filme noe, sant? Så kan du gjøre litt andre ting. Det er folk som liker å gå med sånne her smoky eye også da. Så skal jeg ta en sånn her fluffy kost, og med ingenting produkt, så skal jeg bare duse ut kantene litt. Når det kommer til sånne her smoky eye, så er det viktig å blende. Hei, dette er jo for... Jo mer det blender, jo finere vil resultatet bli. Så skal jeg ta samme kosten. Så skal jeg ta Morocco, som jeg har Anastasia sitt Shadow Control palett. Så skal jeg bare legge den i globalen. Veldig fin varm farge. Så skal jeg ta den der Makeup Geek øynskyggen som heter Mocha. En sånn veldig mørk sjokoladebrun farge. Du kan bruke hva som helst til mørkebrun du har. Og jeg skal legge den over den brun, den svarte vil ha da. Begynner med en litt lysere farge først, og så kommer heller komme svart over etterpå. Så tar jeg blendingkosten min igjen og bare blender ut kantene litt. Så går jeg inn med en matt svart farge. Da skal vi legge på hele øyelokket. Bare pass på å ikke ta det over globalen. Stopp rett under. Hvis ikke, kan det se ut som du har blitt slått i trynet. Liksom. Du ikke vil, og det er veldig, veldig lett med dette her smoky eyene, så bare ta det god tid. Gå inn med blendingkosten og blende ut. Du kan også ta litt av den brune fargen på blendingkosten din. Og blanda ut litt med svarten for å gjøre det litt enklere. Så skal jeg ta faktisk litt svart på den kosten, blendekosten min. Veldig, veldig forsiktig. Bare tappe det over der. Når du har plettet på mestparten, så kan du begynne å blande det inn i globalen. Veldig, veldig forsiktig. Så tar jeg en annen større blendingkost, og bare med ingenting produkt, så bare blander jeg ut enda mer. Jeg tar også litt av den Morocco-fargen igjen, og blender ut. Så tar jeg denne litt varme brunfargen, forsiktig nede på vippekanten, nedre vippekant. Det ser veldig crazy ut nå, men jeg lover deg, det kommer til å se bedre ut. Etter 1000 timer med blending, så skal vi gå inn med... Jeg vil ha en liten highlight-farge inne i innerkoken, sånn at ikke øyet blir så veldig, veldig krymper sammen. Så bare ta en matt hvit, du kan også bruke en skimmer for hvit hvis du vil ha. En matt hvit, den er ikke så intens hvis du skulle bruke skimmer. Den er på bryn også. Jeg vil faktisk ha pitte litt skimmer, så bare ta litt av denne gull skimmer i fargen der. Bare legge
bitte litt inn. Må ikke gjøre dette her steget hvis du ikke vil. Så skal jeg ta liquid liner, og jeg bruker bare Elf sin liquid eyeliner. Den er faktisk veldig, veldig god. Og lager en ving. Jeg kommer til å klippe vekk litt av dette her, fordi dette her... Jeg kommer til å være helt nærmest speilet, så du kommer ikke til å se noe. Ok, nå har jeg lagt liquid liner, og han ble ikke sånn, så jeg gjerne følte meg egentlig, men... Det får jeg bare takle nå. Skal legge av mascara, jeg bare bruker The Real Scene Push-Up Liner fra Benefit. The Real Scene Push-Up Liner, det var feil. Benefit sin The Real Push-Up Liner. Ok, det var riktig. Sånn, og så skal jeg ta på meg falskriper. Dette er jo Boe Mink. Mink Boe Hair. Den er litt dramatiske og fluffy. Det er ikke som en veldig greit for sånn her look, så dette her siden en skyen er veldig dramatisk. Så det er greit å ha noen dramatiske vipper. Og så skal jeg bare ta på litt mer bronzer. Jeg føler at det ble litt for lite. Og jeg skifter toppen, by the way, hvis du... La merke til det. For leppene så går jeg nude, siden øynene er veldig, veldig dramatiske. Så vil jeg tone den ned litt med leppene, sånn at fokuset er på øynene, og ikke på leppene. Hvis det er... If you know what I mean, sant? Så ta NYX sin Butter... Butter Glass. Og dette her er den finishing looken. Se om du likte den looken her, og hvis du gjorde det, så må du få med løpet. Yeah! Og så snakkes meg med deg!